Midt iblant USAs millioner finner vi mange norske menn som har i flere generasjoner bodd over der og lengtet hjem. Tankene går til gamle Norway, landet de en gang kom ifra. Da er det denne tanken slår meg, hva er det de har funnet der som ikke også vi har her? Midt i Minnesota, Nord-Dakota, Washington, Oregon finner man dem. Våre emigranter som en doble trafikanter på et skip til Norge for snart å komme hjem. I gamle landet finnes alt du trenger, bare kom hjem og slå deg ned, så vil du aldri lete lenger etter et nytt og bedre sted. Vi skal nok få deg til å glemme hvordan du trodde Norge var. Her skal du føle deg som hjemme, gi oss en sjanse, så vil du se at vi har klart å henge med. Midt i Minnesota, Nord-Dakota, Washington, Oregon finner man dem. Våre emigranter som en doble trafikanter på et skip til Norge for snart å komme hjem. Vi har den samme forutsetning, vannet er like skittent her. Byråkrati og fartsbegrensning som aldri du har opplevd der. Texas, den store oljestaten, er ingenting mot ekofisk. Alt virker bra på overflaten, men vi har lært litt etter litt. Og kommer nå med det store skred. Midt i Minnesota, Nord-Dakota, Washington, Oregon finner man dem. Våre emigranter som en doble trafikanter på et skip til Norge for snart å komme hjem. Midt i Minnesota, Nord-Dakota, Washington, Oregon finner man dem. Våre emigranter som en doble trafikanter på et skip til Norge for snart å komme hjem.